You see how her hair was just used? Yeah. Kan du si navnet til keeperen på spangen? Nei, jeg står over, jeg. Kan du ha på siden? Hva kjente? Den som blir å skrike ut i en tosk! Nei. Forbanna idiot! Så mye temperament da. Nei! Oh my god! Hvor det mamma kom med, ja? Nei, seriøst, jeg gikk skår kjølmål da, bare så får straffe en gang. Kom igjen, Aniston, skår bare kjølmål, så får straffe en gang. Free match.